slags monster er du? Beinknuser. Barneknasker. Biffsikler. Magesluker. Slaktegutt. Vær så snill, ikke spis meg. Tror du, fordi jeg er en kjempe, så er jeg en menneskeglefsende kunnebal? Ja! Regissør Steven Spielberg. Du kan kalle meg store, vennlige kjempe. Og Roald Dahl. Jeg fanger drømmen. Denne høres ut som deg. Er det dårlige drømmer her også? Ja. Rodue. Sofie, gjem deg. Du har ei deilig lita bønne. I sommer. Er du redd? Ja. Det er ikke jeg. Er verden mye, mye større enn du kan forestille deg? Jeg har en plan. Tappere Sofie. Dette er historien om ei lita jente. Bli med på spennende opplevelser. Latter. Med tøffe stunder og myke stunder. Hold pusten og kryss fingrene, så er vi i gang. Jeg vil kalle deg SVK. Store, vennlige kjempe.